Da går vi videre i programmet. Neste person er min kollega Ole Jakob Sending, som skal snakke om endringer i det multilaterale. Nå er jo sånn at, som vi hørte fra Rolf Tannestad, det multilaterale og internasjonale rettsregime er veldig viktig, en søyle i norsk utenrikspolitikk. Aktuelt nå, fordi at også, så det har mye politisk oppmerksomhet også, fordi at Norge i disse dager sitter i FNs sikkerhetsråd. Og hvis du ser på norsk budsjett, så ser man også at en veldig stor andel av norsk utviklingsbudsjett går via multilaterale systemet. Så skal Ole Jakob reflektere litt om hvordan dette ser ut og forhold til norsk utenrikspolitikk. Ordet ditt, vær så god, Ole Jakob. Tusen takk, Ulf. Og det er, som Rolf var inne på, veldig hyggelig å være her og se folk. Jeg skal fortsette å snakke litt om det Rolf var inne på, som er Norges interesser i en såkalt regelbasert internasjonal orden. Hvordan den operasjonaliseres i norsk utenrikspolitikk, og forsøke å vise at noen av de antakelsene som ligger til grunn for norsk utenrikspolitikk på det feltet, ikke holder lenger. Dette bildet her er da av FNs formative fase, og dette var en fase hvor nye traktater, internasjonale avtaler, ble fremforhandlet mellom stater, og så etablerte man internasjonale organisasjoner, hvis jobb det var å videreutvikle og overvåke disse reglene, altså en regelbasert internasjonal orden. Så tror jeg det er riktig at disse organisasjonene fortsatt gjør det i veldig stor grad. Men på norsk side, altså i norsk utenrikspolitikk, så har dette blitt operasjonalisert på en litt særegen måte, i den forstand at støtte til multilaterale organisasjoner er det samme som støtte til en regelbasert internasjonal orden. Dette er, som jeg skal forsøke å vise, basert delvis på en illusjon som er blitt holdt oppe av det faktum at det er USA og dets allierte, inkludert Norge, som i veldig stor grad har styrt regelutvikling og disse internasjonale organisasjonene, og det holder ikke lenger. Men det har også skjedd veldig viktige endringer internt i disse organisasjonene, som gjør at den rollen og funksjonen som de skal ha, den er ikke den samme lenger. Nå kan man si at dette handler ikke så mye om sikkerhetspolitikk, men hvis man ser på den rivaliseringen som Rolf var inne på, forholdet mellom USA og Kina særlig, men også Russland, så skjer den i ganske stor grad også internt i disse organisasjonene. Vi ser også at på felt som cyber, for eksempel, på investeringer, på infrastruktur, på finans, så slår sikkerhetspolitikken og rivaliseringen inn, og da blir det viktig å se nærmere på hvordan disse organisasjonene fungerer. Bevis nummer én. Det er i økende grad små klubber som bestemmer. De møtes enten der i sammenheng med G20 eller G7, tidligere G8. Man fatter vedtak, og så delegerer man til internasjonale organisasjoner og implementerer ulike politiske prosjekter. Så det er en veldig viktig endring. Det er ikke lenger slik, eller i ganske begrenset grad slik, at alle FNs medlemsland møtes, fremforhandler nye regler, og så går man videre til et nytt sakskompleks. Bevis nummer to. Internasjonale organisasjoner er i økende grad finansiert av øremerkede midler, frivillige bidrag fra medlemsland. Det betyr at USA eller Norge eller Kina kan gi en viss sum penger til en internasjonal organisasjon og si dere skal gjøre dette prosjektet for oss i det landet. Det er ikke lenger sånn som ideen var opprinnelig, at disse organisasjonene selv bestemte det i mye større grad. Bevis nummer tre. Finansieringen av disse organisasjonene kommer i økende grad fra private kilder. Du ser det veldig tydelig på helsefeltet, hvor Gates Foundation er blant de aller, aller største bidragsyterne, men det er også andre, Rotary og andre, er mye, mye større enn veldig mange av medlemslandene. Dette er ganske viktig fordi det betyr at både visse stater og private aktører setter agendaen for hva disse organisasjonene skal gjøre. De mister noe av den internasjonale
offentlige karakteren som disse organisasjonene skal ha, eller har vært tiltenkt. Bevis nummer 4. Regelutvikling internasjonalt skjer i økende grad via private aktører. Denne grafen viser riktig nok veksten i hvor mange nye internasjonale organisasjoner har kommet til, relativt til hvor mange internasjonale ikke-statlige organisasjoner har blitt etablert. Dere ser det er en dramatisk vekst, og det at disse eksisjonene eksisterer som sådan underminerer ikke dette poenget med regelutvikling i seg selv. Men det vi ser på veldig mange felt, særlig på klima, men også på cyber og på en del andre felt, er at det er de private aktørene som er toneangivende i å etablere nye standarder, altså ikke bindende internasjonale regler, men standarder, som er det som gjelder på disse saksfeltene. Kina, et åpenbart poeng, men viktig å bore litt i det. De bygger alternative organisasjoner, så de har Belt and Road Forum, selvfølgelig. De har også, sammen med andre, Shanghai Cooperation Organization. Og det disse organisasjonene gjør er ganske interessant, fordi i hvert fall noe av det de gjør er å forsøke å underminere og utvanne etablerte internasjonale regler. Shanghai Cooperation Organization sender for eksempel valgobservatører og konkluderer med valg som vi i Vesten vil si var alt annet enn fri og rettferdige, og sier at de nettopp var fri og rettferdige. Dette er en utvanning av demokratibegrepet, og det ser det samme i FNs menneskerettighetsråd, hvor Kina og Russland veldig ofte forsøker å få på plass en ny tolkning av hva ulike menneskerettigheter innebærer og betyr. Dette er bildet av den tidligere ambassadøren til FN fra Algerie, Idriss Jazeri. Han fikk et oppdrag fra FNs menneskerettighetsråd om å undersøke følgende problemstilling. Har menneskerettighetssituasjonen i Russland blitt verre etter at Vesten påla sanksjoner etter annekteringen av Krim? Rapporten kommer tilbake med konklusjonen ja, menneskerettighetssituasjonen har blitt verre etter at sanksjonene ble innført. Og så kommer det frem at Jazeri har mottatt 50 000 amerikanske dollar for å skrive denne rapporten. Poenget er at det at han fikk disse pengene for å lage denne rapporten, det er sånn Norge og vestlige land har operert via internasjonale organisasjoner hele tiden. Dette handler om øremerkede midler, frivillige bidrag, så det er ingenting formelt galt med det oppsettet på denne rapporten i det hele tatt. Det er slik denne organisasjonen fungerer. Dette viser at den ideen om at internasjonale organisasjoner er det samme som regelbasert orden, den må opp til en ganske kraftig revurdering. Hva er da dilemmaene og ikke minst mulighetene for Norge? For det første så tror jeg det er ekstremt viktig å skille mellom interesser i en regelbasert orden som sådan, og hvilke spesifikke interesser Norge har i ulike saker. For det er veldig enkelt å si at vi er for en regelbasert internasjonal orden, men vi er jo ikke interessert i det dersom de reglene peker i en annen retning enn det våre interesser tilsier. Det å jobbe multilateralt, vet alle som har vært involvert i det, at det tar veldig lang tid, det er veldig trege, lange prosesser. Så det er en veldig vanskelig avveining mellom det å forsøke å få til en multilateral enighet, altså en global enighet om noe på den ene siden, eller gå sammen i mindre klubber og utvikle i hvert fall noen regler som i hvert fall en del stater er enige om. Men kanskje mitt viktigste poeng er at man må skille mellom interessen som Norge har i en regelbasert internasjonal orden på den ene siden, og bærekraftsmål og støtte til multilaterale organisasjoner på den andre. Det er veldig stor forskjell på de to tingene. Hvis man ser på norsk utenriks- og utviklingsbudsjett i dag, så går det meste av pengene til veldig mange ting som ikke handler om en regelbasert internasjonal orden. Det man i hvert fall bør gjøre er å prioritere noen organisasjoner mer enn andre. Norsk politikk i dag er i stor grad preget av at de aller, aller fleste internasjonale organisasjoner får penger fra Norge. Det er veldig lite sondring mellom hvilke organisasjoner er faktisk viktige for å utvikle og ivareta regler på de feltene som er viktige for oss. Og så er det store muligheter i å
investere ressurser i politiske prosjekter som kan bygge tillit. Dette en klassiker. Norge har gjort det i forhold til Russland i nord. Veldig mye av EU-samarbeidet av teknisk karakter som kan bygge tillit mellom partene. Det kan man gjøre på veldig mange saksfelt som ikke nødvendigvis trenger å være fullt ut multilateralt fra starten av. Og det siste som Fontaine var inne på også, den kompetansen Norge har på fred- og forsoningsarbeid kan utvides til å brukes også på større konflikter og saksfelt hvor Norge har kompetanse og har ressurser til å investere i å bringe parter sammen. Tusen takk for meg.